Tor, ny mann I landslagstroppen. Kan du fortelle litt om deg selv, om navn og hvor du kommer fra alt nå? Ja, mitt navn Tor Joachim Rivera. Jeg 27 år og kommer fra Halden. Fra Halden, det jo rett ved siden av svenskegrensa. Du har ikke noe svensk base også, da? Det har jeg ikke. Hvordan kom du bort til Kjærkåken? Da fikk jeg en telefon fra en på Furuten som sa at det var oppstart av Kjærkåken I Moss og lurte på om jeg var interessert I det. Og da slang jeg meg på med en gang. Det var jo sånn at for ti år før det igjen så prøvde de å starte opp Kjærkåken I Halden hvor landslagsspillere kom dit og prøvde å få til noe der. Men etter en måned siden så slutta det, og da fant jeg ut, altså etter den ene måneden, så fant jeg ut at jeg ville drive med Kjærkåken. Men jeg måtte helt til Oslo for å fortsette med det. Og den tiden så hadde jeg jo ikke bil, jeg var jo 15-16 år, så det gikk I glemmeboka for meg. Men så da jeg fikk den telefonen, så dro jeg rett til Moss og hadde holdt på siden da. Det nå 3 sesonger siden. Hva slags funksjonshemning har du? Jeg har ryggmargsbrokk. Men du har det vil si at du ikke har vært borte I noen annen idrett eller noe sånn ellers? Jeg har drevet med bueskytting, jeg har drevet med rullestoldansing, jeg norgesmester I rullestoldansing I 1995. Ellers så har jeg ikke prøvd noe annet enn det. Hva som fenger deg at du vil satse så mye som du vil på Kjærkåken da? Først og fremst det jo fart da. Det fart, det taklinger, det man må virkelig gi alt det man har I den sporten. Og jeg liker å få ut litt aggresjon på en måte. Jeg føler at man får ut aggresjon ut på isen der. Når man går av isen så føler man seg mye mer glad rett og slett. Man har gjort noe som gøy, det fart. Og man spiller og har det gøy rett og slett. Du trener jo som sagt I Moss og spiller for Kråkene. Hvordan etterveksten her nede? Får dere mye nye spillere inn? Det kommer innimellom noen nye som prøver seg, og så noen av dem blir her, og andre forsvinner etter hvert. Men stort sett så vi 10-15 stykk på hver trening som har vært med I de 3 sesongene som vi har hatt laget her I Moss. Den siste nye kom inn nå for en måned siden, cirka. Så det jevn strøm med folk som vil prøve seg. Hvordan synes du overgangen fra treningen I Moss til å komme på landslagstrening? Det stor overgang? Det veldig stor overgang, egentlig, fordi det jo mye mer fart på det landslagsnivået. I Moss så må man ta hensyn til 6-7-8-åringer, og da til de som litt eldre. Så der blir farten litt senket på grunn av det. Pluss også selvfølgelig da ferdighetene. De på landslaget har jo ferdigheter og holdt på med det her I mange år. Så man merker stor forskjell på det. Men for meg så har det I hvert fall hjulpet å kunne få være med på landslaget. Sånn at jeg tar det videre inn I Kråkene. Har du noe å si til folk som eventuelt sitter hjemme med en funksjonshemning som kunne komme seg ut? Ja, det egentlig bare å komme seg ut. Ikke være redd for å prøve. Det skader ikke å prøve. Og så jo det sosiale rundt også, man får møtt andre personer I samme situasjon, I stedet for å sitte hjemme og tro at du den eneste verden som sitter der, med den typen skade. Vi nå inne I en EM-sesong, og sesongen jo over halvveis. Har du noen målsetning for denne sesongen her nå? Målsetningen for denne sesongen at jeg vil bli fast landslagsspiller, og selvfølgelig da vinne EM, som jeg da skal være med på. Det var en kortsiktig. Har du satt deg noen langsiktig målsetting? Og det øverste målet jo da så klart å vinne, eller være med I OL og ta gull der. Da ønsker jeg deg lykke til med alle målsettingene, og håper at vi får noe scoring fra da. Takk for det.